Nå er det like før Vibes åpner dørene, og Vibes er det nye kulturtilbudet til ungdom i Ålesund. Og her inne jobbes det for fullt, og vi skal sjekke litt hva som foregår akkurat nå. Hei Mathias, og like før du åpner dørene her, du, hva kan ungdom forvente seg av Vibes? Du, Vibes er ikke fritidsklubb lenger, det er et kulturverksted for ungdom. Her skal det bli skapt noe. Det er masse forskjellige lavterskeltilbud. Det er gratis, og det er høy kvalitet. Ungdomsklubb har vi jo kjent til fra før, men hvem er det som bestemmer, hvem som legger føringene for hva som skal foregå her? Vi prøver å gjøre mest mulig ungdomsinvolvert. Vi har et ungdomsstyre på 4 ungdommer som bestemmer alt av det som skal skje her i samarbeid med oss. Og så er det ungdommen som har bestemt hva det skal hete her. De har designet logoen og ja, det meste. Ja, og her borte er Linn også i full gang med aktiviteter. Og Linn, hva er det som skal foregå her borte? Her skal det foregå veldig mye spennende. Her blir blant annet åpen scene. Det blir filmkvelder. Det blir ditt prosjekt. En arena for ungdom der de kan vise frem og showcase det de er interessert i innenfor kultur. Både jeg og Mathias kan hjelpe til hvis det er noen som står fast, hvis de har lyst til å jobbe med et band, eller jobbe med en dansegruppe, eller har en liten sånn forestilling i magen som de prøver å jobbe frem. Det er også med tanke på studentene, studentrevyen, og ikke minst alle Spjelkavik Grand Prix, Kolvipakken, sal og scene, alle disse. Du, hva slags aldersgrense er det på det huset her? Det er 13-26. Stort spenn. Her har vi en kunstvegg. Og her er det da to kunstnere som allerede nå har hengt opp sine verk. Det er Marie Nilsen og Iselin Skusetflo, som da skal få ha denne veggen i 3 måneder. Og så bytter vi, så kan den andre kunstnere få lov til å vise dem. Et levende hus altså? Et levende hus, absolutt. Det er ungdommene som har kommet frem med konseptet, det er ungdommene som kommer med ønskene om hva det skal inneholde her på huset. Både av aktiviteter og av hvordan det skal se ut. Men dette er da redesign-workshopen vår, som vi har i samarbeid med Fretex. Da kommer det 3 damer hit fra Fretex. Vi har alt av utstyr, tøy, vi har knapper, vi har maskiner, klippebord. Og da kan du komme akkurat sånn som du er. Du trenger ikke kun noen ting. Du kan få lære det her, og så kan du kanskje sy opp en bukse, reparere et hull. Får ungdommene som er med på aktiviteter her god faglig hjelp for folk utenfor huset? Absolutt. Alle sammen som kommer hit og leder workshopene, kan det de holder på med. De har holdt på med det lenge. Ja, dette er da multimedia-rommet vårt, så her inviterer vi ungdommen til å bli med på multimedia- og filmworkshop. Og her kan de lage blant annet kortfilmer, musikkfilmer og holde på med YouTube. Luke, I'm your father. Det var det omtrent. Men det er du som skulle ha sagt det, Mathias. Det var veldig tøft. Hva som foregår her? Det her er noe som heter Prop Shop. Og det er en gjeng med ungdommer som driver og lager masse forskjellige ting. Da. Blant annet sånne Star Wars-hjelmer. Og pyntegjenstander og props, da, som de kaller det. Ja, for det er litt mer sånn grov verste. Ja, det er litt mer for de som liker å holde på med hendene sine. Og men ingen ungdomstilbud uten god stemning, og god stemning foran med god musikk. Og her er også et stort dansegulv tilgjengelig. Hva skal foregå her, bortsett fra at det er den mest naturlige? Dansing, ja, selvfølgelig. Det blir hiphop-kurs. Det gjør det. Hiphop-workshops med Josefa Berg Hellebust, som kommer fra Sula Danseklubb. Danseklubbe. Hun er jo på landslaget i hiphop. Det er, ja. Hun er helt fantastisk, og også elev ved faglig videregående skole. Ja. Og så skal det jo selvfølgelig være korseminar. Korseminar og musikalworkshop. Nå har dere holdt på med dette her en god stund. Det åpner dørene nå på torsdag. Hvor gira er dere? Altså, det er ubeskrivelig. Vi er kjempegira. Vi gleder oss utrolig mye til å vise frem hvor kult det har blitt her, og det nye konseptet. Dette har jo ikke Ålesund sett før, så det blir superspennende. Hvor mye gleder ungdommene seg, Mathias? De jeg har pratet med gleder seg veldig, og de jeg har pratet med har også hørt om stedet og lurer på liksom, hva er dette for noe? Er dette bare new rapping, eller er det noe helt nytt? Og derfor har vi liksom denne kvelden her, da, der vi liksom skal ut og fortelle hva dette er for noe. Dette er noe helt nytt. Kulturverksted. Åpne på torsdag med en liten matbit. Åpne på torsdag med en stor matbit til Borgund videregående skole som leverer mat.
Det vi har Jakob Severin på scenen som skal spille egenkomponert musikk. Vi har The Hesse Experience, og så har vi selveste ordfører Eva Vinje Aurdal som åpner hele ballet. Så det blir helt fantastisk. Da klippes Nora, startskuddet går. Nå først kommer det torsdag, da det opp til ungdommene selv. Yes, det det. Og selvfølgelig, det også velkommen både foreldre, lærere, naboer, tanter, onkler. Alle er velkommen. Lykke til. Få opp litt mer god stemning her. Ja, lett.